Velkommen til ikke det siste episode, men jeg skal ha mange episoder, men dette kommer til å bli beste episoder. Det er pappa min, mammaen min og lillebror. Filmet i sted. Ja, jeg skal spise pølse. Jeg har laget en bitteliten batte. Så her er en liten gul ting. Den er veldig gul. Her har jeg sånn som en motor, en sånn her som er laget. Jeg tror jeg skal vi rett på figurene. Det første vi har er han Bounty Hunter. Han har Anakin sine sånne føtter. En Showdown Troopers som body og en vanlig blaster. Og han Jason sånn der. Skal vi ha den her? Sånn ser hodet ut. Unnskyld, jeg må ta den i munnen. Sånn, jeg legger bare den til siden. Så vi begynner på Jedi i stedet. Her har vi Jedi Mr. Joe. Han har sånn der, jeg må bare se. Ikke på kamera, men jeg har sånn der Mandalorian og helt hvite armer. Yoda sin sånn der, og sånn her. Ja, bare vent. Og så er det sånn blått lassverd. Sånn. Den siste er han her. Han er grønt lassesverd. Han er en Jedi stopp. Og han har sånn her Anakin sin drakt og svarte. Har han en sånn der hode. Skal vi slukke etterpå? Ok, la. Pause, oh yeah. Pause, oh yeah. Pause, yay. Pause, oh yeah. Pause, bare vent. Jeg er snart ferdig. Pause. Jeg er nå snart ferdig. Pause. Ok, ferdig. Jeg har sett på alle figurene. Det er veldig trångt. Jedi slåss. Bounty han don't give a shit. Sånn. Takk for denne episoden. Ta-ta. Sånn. Han Adexio. Jeg ser. Men en ting. Jeg skal vise dere alle YouTubere jeg bruker å se på Carl i Norge, Adexio, Jacksepticeye, Jacksepticeye. Og så, det er det mest kjente YouTubere jeg kjenner. Men, ha det. Pew! Kring! Pause.